Nei, bomma. Åh, ah, hvor jeg traff på ryggen, se hvilken da, yes. Åh, fy faen, du har helt traff på ryggen. Nei, jeg ikke. Åh, fy faen. Hadde jeg ikke det hjemme. Jeg snur da, så ser. Nå er du det. Hva er det? Fy faen, det er dumt fyr! Oi, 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 grønnsaksbuljong, så gjerne masse. Ja, det var. Åh, nå er du på, Jens!